Hun er igjen alene. I Larvik er alle stjerner borte, med unntak av Linka. Det er litt andre rammer som gjelder nå. Det er et annet lag, og det er en annen sammensetning. Pluss for våre del nå, så er det jo egentlig å nullstille litt og begynne igjen på scratch. Larvik spilte 16 år uten å tape en seriekamp. Nå har de tapt 2 på 2 uker. Det kommer til å bli beinhardt. Det kommer til å svinge i alle kamper. Det kommer til å bli jevnt i alle kamper. Vi kommer til å måtte kjempe for hvert eneste poeng for å prøve å få noen. 10 spillere forsvant. 9 nye kom inn. Hva heter du igjen? Emilie? Selv treneren kan gå i sur. Og en av stjernene som forsvant er nå TV2-ekspert. Det har vært en vanvittig stor utskiftning. Så vil jo ikke motstanderne oppleve at de møter det laget, det Larvik-laget som de har tapt veldig mange kamper mot før. Det de har prestert i 2 av 3 kamper så langt, det er ganske langt unna et stabilt gullnivå. Vil jo ikke motstanderne oppleve at de møter det laget, det Larvik-laget som de har tapt veldig mange kamper mot før. Det de har prestert i 2 av 3 kamper så langt, det er ganske langt unna et stabilt gullnivå.